Hei, og velkommen tilbake til Kartsenteret på Nasjonalbiblioteket. Jeg heter Anders Kvernberg, og i dag så skal jeg snakke om et nederlandsk sjøkart fra 1600-tallet. Og jeg skal snakke litt om hvor pålitelige de kartene er. Det er et trykt kart fra ca. 1690, trykt i Amsterdam, og det er et utrolig fint kart. Det har en masse dekorasjoner her, og dem er litt artige også, for det er jo ikke bare pynt, det er også reklame. For dem som trykte de kartene her i Amsterdam, målgruppa deres var tømmerhandlere som skulle til Norge for å kjøpe tømmer. Og tjene, det var noe man tjente veldig bra på i den perioden. Så når en skipper går og kikker vinduene på bokhandlene i Amsterdam, og ser det kartet her med nordmenn som hogger tømmer og sager opp plank og sånn, så er det helt direkte for å appellere til kunden. Kartet er også håndkolorert. De trykte ikke farger på den tiden. De trykte i svart-hvitt, og så kunne kunden bestille det med eller uten farge. Og da satte noen med pensel og satte på fargela sjøen blå. Og derfor er heller ikke to eksemplar like. Vi har et par forskjellige eksemplarer, og alle har litt grann forskjellig farge på kleda til folkene, og litt forskjellig farge på sjøen og sånn. Men det har vært diskutert litt, de kartene her, om hvor bra de var. For de ser jo, i dag så skal det litt grann til å kjennes igjen, og man skal ha litt sånn, både litt lokalkunnskap og sånn, for å både kjenne igjen landskapet og kunne lese stedsnavnene. Men det som er interessant er at altså, kartene funket. De funket veldig bra. Men de seilte ikke etter kartet som vi gjør i dag. Kartet kom i en bok sammen med en detaljert beskrivelse av hvor man skulle seile. Og da sto det at når du ser det fjellet her som ser sånn ut, så seiler du 4 timer videre oppover til du ser en fjord som stikker en sånn med en sånn holme utenfor som ser litt slik ut. Da kan du kjøre inn der. Og en tekstbeskrivelse med tegning av fjellrekkene som man kunne kjennes igjen. Og med sånne siktelinjer, at når det spisse fjellet står rett att med det litt mørke fjellet, da kan du seile inn neste fjord. Og den opplysningen er fullstendig pålitelige fremdeles. Dem kan man seile etter. Men kartet var på en måte en sånn støtte til teksten og en illustrasjon mest. Men det er jo et veldig godt kart, og nederlenderne lagde jo de første liksom, gode kartene over Norge, nettopp fordi at de skulle brukes da. Men det er jo en helt annen måte å tenke på landskapet enn vi gjør i dag. En helt annen forståelse av geografien. Den er jo sett fra kysten, og det er laget for et bestemt formål. Det er å komme seg til en plass der du får kjøpt tømmer, uten å synke underveis. Og et eksempel her er jo at hvis man ser på de linjene her, så er det det de navigerte etter og fant posisjonen sin. For selv om de ikke hadde GPS og sånn, så var de veldig gode til å seile etter stjernene og polhøyden, og de hadde full kontroll på bredde- og lengdegradene, og de visste nøyaktig hvor de var hele tiden. Og her er et av punktene som er utgangspunktet for det kartet her, og som er veldig presist kartlagt, og det er Stad. Der måtte nesten alle sammen stoppe og vente litt, og se an været, og vurdere litt, og høre med losen og lokalfolk før man våget seg rundt. Derfor er det her, og den posisjonen Stad har på kartet er helt nøyaktig den samme som det har på kartet i dag. Og lenger opp her så kommer man til, her ser man Nordfjord, og Sunnfjord og Nordfjord, og så kommer Storfjorden på Sunnmøre inn her. Her står det Sunnmørslen, Sunnmøre, Spjelkavika, Strandevikfjord, det er Storfjorden, og innover her kommer Geiranger til slutt. Og her er det et litt interessant stedsnavn som sier litt om hvor pålitelige kartene er. Her står det Kirkstein. Her lå det før i tida. Nå er den fraflyttet for 200 år siden. Men her lå det tidligere en bitteliten, fattig bondegård som heter Kirkesteinen. Og den var oppkalt etter en spesiell stein som står ved fjorden der. En veldig sånn høy og spiss stein som skiller seg ut. Og den heter Kirkestein, for det har oppstått en sånn myte om at Olav den Hellige har vært der da, og tatt på den, og så har den blitt merket av han, og den ser ut som en kirke. Men i virkeligheten så er det et seilemerke. Den er veldig synlig, den er en veldig spesiell stein. Og den har vært brukt som
som et seilemerke, at når man kommer hit, så vet man omtrent hvor langt det igjen dit, og da vet man hvor man hen, da, orienterer seg etter den. Så gården har hatt navn etter den. Gården var lutfattig. Familien min kom jo fra nabogården. Det er derfor jeg har hørt alle de historiene her. Og ifølge oldefaren min, så var det den fattigste gården på hele stranda der. Og dem som bodde der flytta dit rett og slett, for det var det siste som var igjen. Den gården var ofte ledig. Den ble øde flere ganger, og når de gikk helt på dunken med noen, så kunne de i hvert fall flytte dit. Men det var en mager, skrinn fjellgård, og veldig mange, den siste som bodde der, rundt 1800, familien sulta så mye at han måtte fære rundt og stjæle, og han ble jaget vekk fra bygda til slutt. Og det finnes en historie om dem også, at han satt ned i fjøra en gang og lurte på hva verden de skulle finne på, så fant han, kom de flytende i landet, det er jo flyndre. Og da hadde han mat i et par dager til. Så fattig var den gården. Men den lå ved denne spesielle steinen, så alle som seilte forbi visste om plassen. Og sannsynligvis så har en eller annen gang en nederlender seilet inn der på jakt etter tømmer, så har en lokalkjent fortalt han at nå er vi med kirkesteinen, og så har han notert seg stedsnavnet. Og på 1650-tallet så dukket det opp på et nederlandsk sjøkart. Og den prøvde seg jo med copyright på den tida, de som lagde sjøkart, men det var ikke liksom håndhevet, det var ikke noe system for det, så alle kopierte etter hverandre. Så snart noen hadde et nytt navn på et kart, så dukket det opp en masse andre kart. Og akkurat kirkesteinen har jeg sjekket opp litt da, fulgt litt med på fra den begynner å dukke opp til den blir kopiert på flere og flere kart, og navnet blir tolket som en kirke, og først er det merket som en liten plass. Og så begynner den å dukke opp med sånn symbol for kirke, og større og større og større kirke. Og til slutt så er den tegnet inn som en stor katedral. Og på noen kart så har jeg sett den med samme tegninger som domkirka i Nidaros. Mens egentlig så var det en bitteliten lutfattig bondegård. Og det sier jo litt om, så kunne man seile etter de kartene her. Tekstbeskrivelsen som hørte til beskrev landskapet veldig godt. Men utvalget, hva som kommer med på kartet, utvalget og den prosessen og hvilke stedsnavn som havner på kartet, var veldig subjektive og veldig tilfeldige. Så jeg ville ikke ha seilt etter det kartet her i dag.